For å kunne kjøre trygt god sikt en bra start. Vi har akkurat skiftet frontrute på denne bilen her. Men se hva de gamle vindueshuskerne gjør. Selv om frontruta ny, ville du beholdt dem? Kanskje ikke. Om du reparerer eller skifter frontrute hos Hurtigruta Karglass nå, gir vi deg gratis kvalitetsviskere fra Bosch. Hos Hurtigruta Karglass gir vi deg det lille ekstra. Hurtigruta Karglass. Skifter og reparerer ditt bilglass.